Hva var det for noe? Ja, men da kan det være palma. Ikke kulere enn drakta mi, og ikke bedre heller, så det ut som, så. Kan jeg skanne pirates? Det sto noe sånn at jeg ga mer damage mot til skanna folk, eller skanna targets. Så det hadde vært nice å kunne skanne dem da. Nå må jeg ikke nærme dem. Nei. Åja, han er på laget mitt han nå. Det er litt kult da. Du har hagla opp i kjeften. Oi, jævlig. Hva er det som skyter? Jeg ser ikke. Jeg klarer ikke å si det ordet der, ass. Jeg har aldri hørt det ordet før. Kan crafte healing og sånn. Kjøpt ny ammo også. Fiender her, eller? Ja, det er så low level sted, så jeg tror ikke jeg gidder å være her så lenge. Ok, så det blir... Hvordan blir dette? Jeg må jo ha den der et eller annet sted. Der og der. Nicely done. Well, hello. There's a terminal up above on the catwalk. We should search for a way up. Roger that.
bare den der som funker. Den. Yes. Det er jo jævlig. Recalibrate friend foe settings. Activate. Nå får jeg noe allies. Så her da. Den er grei. Halla! Klikker helt bak der, han. Hvis jeg går helt opp på dem, så blir de one-tappet uansett, da. Neste playthrough, så blir det hagle only, ass. Forløpig så føles det som at hjernen fungerer sånn noenlunde. Det er et godt tegn. Må prøve ikke å bruke opp all energien før jeg spiller CS. Well, I suppose they're not going to need it anymore. Her. Heia! Det går ikke an å gjøre sånn her i third person og gå rundt den. Så det... Men det er jo helt open når du gjør det i first person. Stå stille, mann! Master! Det må være noe. Ok, den og den? Nei. Faen.
Føler jeg må bruke de to enerne der, jeg. Jeg må prøve. Garantert ødelagt for meg selv, men. Ja, for jeg trenger den der... Kuk, ass. Nesten ikke lockpicks igjen, heller. Der da. Jeg bruker de to. Da er jeg garantert fucka opp. Jeg kan bruke den. Sånn. Ok, det er bedre. Easy. Få noen flere venner. Da har vært det rundt hele da. Ok. Kill. Jeg er ikke så fattig, men... Takk, takk. Det er bare pizza, liksom... overkill. Men kanskje... Ja! Sette brus på det. Jeg skal sjekke menyen de setter på. Det er jo... Ta meg kvarter og gå bort, så hvis jeg ikke betaler for kjøring, så har jeg nok råd. Jeg er bare redd for at den blir kald på veien tilbake, men den blir ikke så kald som den er. Det skal brukes bra, mann. Det er bare to templer igjen, så nå har jeg snart alle powers da. Jeg burde egentlig ha sånn der liste over sånn contributing ting, sånn der donations eller subs eller sånn, men da må du vel ha kontroll på hver eneste lille ting sånn manuelt, må du ikke det? Går det ikke an å bare putte på et eller annet som tracker sånt?
Men det tracker vel ikke subs og sånn fra før, gjør det det? Det er vel bare fra du putter det i, kanskje? For jeg har jo ikke hatt noen sånne funksjoner før. Yeah. Det er egentlig sånn man burde ha i boks, men... I ain't here for the money, okay? Det er litt sånn... Jeg hadde gamet uansett, så hvorfor ikke streamer innimellom? Så er det jo sånn, altså, hvis jeg hadde sittet og spilt det her uten stream, så hadde jeg jo... Hadde jeg bare spilt et singleplayer-spill, men nå kan du liksom streame det, så kan du prate med folk. Selv om du spiller solo, liksom. Sånn som vi gjorde på LAN før i tida. Så hadde du spilt sånn tre forskjellige folk på hver sin Xbox, og spilte Oblivion. Og satt og pratet helt det om hva vi gjorde og sånn. Viste hverandre triksa. Jeg tror de fleste som ser på streams på Twitch er sånn... De ser på det for å sovne og sånn. Jeg tror det er den største greia med Twitch, altså. Utenom de bathtub streams og sånn da, det er jo for å... Ja. Spella skal man uansett, ja. Riktig. Spørs hvem å se på. Mange som ikke gidder å spille selv, eller spille selv og... Ja. Jeg har jo sett på... Oi. Jeg har jo sett på sånne streams som har spill som er på PlayStation for eksempel, eller Xbox Exclusives, på grunn av... Men da er det ofte på YouTube egentlig da, men jeg kan jo se at... Så er det noen underholdningsfolk også da. Men jeg tror fortsatt de som skal sovne er et av de største markedene på Twitch, ass. Alien reanimation, life, gift of the cosmos, grant the ones more to a fallen alien beast, so that it may serve thankfully. Så du kan... raise... dead beasts. Kan jeg gjøre det med han? Nei, da fikk vi bevis for det, han er ikke noe alien. Han er et menneske i en spesiell drakt. Sier vi. Det er litt teit da, hver gang, eller kanskje det er en mening bak det, men hver gang jeg går ut av tempelet så ligger en sånn død miner med akkurat de to samme tingene på seg. I don't get that, man. Det er bra. Ja, vi har fortsatt ikke, altså det er det jeg har sagt det flere ganger, men det er som bare main quest igjen. Siste innspurt. Jeg har 80 episoder som jeg har klippet ut, klare til å shippes på YouTube.
Jeg har spilt over 60 timer på stream. Det var en fyr som var 150 timer inn før han fant en by under en by. God damn! Ja, altså jeg har ikke gjort så veldig mye av den der exploringa. Sånn casual exploringa. Men det har jo vært bevisst da. Full. Ja, vi skal finne han der. Det her var den planeten, ja, i den, de koordinatene. Som vi fikk av de der religiøse gærningene. Men det er litt sjukt at ingen har finere før, da. Siden det er sivil en outpost på planeten i tillegg til at det flyr masse skip rundt her. Man vil jo tro at det sånne spesielle ting er... Eller hvis det er, ja, det er kanskje vanskelig å mappe, men alle teknologien da, jeg bare synes det er litt sånn vanskelig å skjønne at de ikke har finnet det før, liksom, med mindre det er helt hidden. Men vi finner jo... Vi finner jo ting, sånne arkeologer som finner jo ting her hele tiden, altså. På jorda. Så det er vel ikke så lett som jeg tror. Toadface Grazer. Du ser litt gæren ut. Det er vanskelig å tro at noen ikke har sett den her før, liksom. Hvis de har bosatt seg på øya, eller på planeten. Det er jo vært folk her. Det er folk her. Peace, peace. Han ble gæren, snakket med seg selv. The unit has restored me once more. This time I act alone for now. Så han blir gjenopplivet hele tiden, liksom. I don't know, man. Ja, jeg orker ikke å lese. Vi finner nok ut hva det der Junte-grønne er. Uansett. I hvert fall det han har drivet å skrive da. People need assistance, I need workers, I need hands. De snakker om det at mennesker kan bare jobbe sammen for å komme videre. Ja. Så det her er liksom Unity.
sjekke ut andre boligen hans da. Han lever sikkert enda. Han tror den er bedre enn alle andre. Det var det jeg fikk med meg. By under en by, det er sikkert jævla mye syke ting å finne, vet. Vent da, hva? Jeg så ikke hva det stod i. Unlock personal room. If you came seeking the right answers, you will know what question to ask. How to open this door. What is the unity? I return your question with a question. If you have read my writings, what is the burden of people? We all seem to end up just fighting each other. Oh, okay. People are necessary, but people are madness. Who is your most formidable opponent? Myself. Where does enduring contentment come from? Ja, det er obviously in stopping, in embracing, compassion. Tenkte ikke å lese for å skjønne det. You came here seeking the true meaning of unity. If you still wish to find it, there is one final piece of myself in the next room. I found my own answer a long time ago, but not in the way I was expecting. I hope your journey gives you the truth. Final writing, okay. I don't know what the correct answer is. I might never. Increasingly though, I am comfortable with not knowing. The more I reflect on being here in this world, in this time, the more I think it is precisely where I need to be. This time will be different. It won't be about me, so I won't have to run. I can actually build something with intent instead of scrambling to fix something that others create in my name. It can be something beneficial. I can be something beneficial. I'm leaving behind that other person. This world has no place for him. Let him die. Let him live. Let me live to enlighten the blessed universe before me. You have found the end of my journey, but to know everything, you must find its beginning. On Hela 2, the island hides the scorpion, and the scorpion's sting hides the truth. Så jeg skal dra til en øy og finne en eller annen skorpion som er gjemt, og så også på den der giftbrodden til skorpionen, så er det greiene jeg skal finne. Ok, I got it. Let's go. Det har ikke vært så mye fighting i main storyen, ass. Det har vært mest sånn der jeg bare går rundt og leser og sånn. Eller de templene med de der powers i, det er liksom... Åh, det er level 40 sted forresten. Det er litt nice. Men det er sånn, du har en fight etter hver gang du får sånn ny power, så har du en fight med en fyr utenfor, liksom. That's it. Her også. Har du ikke finnet de ruins av før, liksom? De har masse greier her. Weird. Out of fuel range, alright. Thank you.
Nah, nah, I'm good. Just happy to help. Very noble of you. You take care out there. You too. Og jeg måtte jumpe, ja, det er sant det. Jeg hadde ikke nok bensin. Det er sykt at han fortsatt bruker bensin i den tiden her. Har de ikke kommet seg forbi det, liksom? Det er det vi driver med nå på jorda. Fornybart brennstoff, eller... Ja. Fornybar energi. Jeg merker jeg er litt kritisk i dag. Jeg får bare unnskylde meg. Okay. Men jeg lurer på hva de teller som story missions også, liksom. Altså, det er jo sikkert hver sånn quest, altså... Hver quest med egen navn, men... hittil så har ikke akkurat main questen... Eller det har vært et par ting, sånn som han der ene gærningen kom og drepte Sam Cove og sånn, så klart. Men sånn, alt i alt så har det ikke vært så mye av det. Fint da. Det er en skorpion, liksom. What an incredibly beautiful sculpture. I suspect it was placed here for some sort of specific purpose rather than as an artistic statement. De er ikke fiender, eller? Kanskje det er... den neste formen vi tar, når vi blir en del av Unity-grenene. Ok. Glyph. Activate. Let me guess. You missed me and you couldn't stay away. Nei, du står i veien. Skal den der peke sikkert inn der borte? Nei.
Skal jeg liksom lande på de punktene der? Er det det som er greia? Ja, jeg skal vise. Jeg skal gå fra punkt til punkt, kanskje. Ja, så det er bare kartet dit, liksom. Ok. Jeg har lyst til å se hva den stasjonen der er. The Almagest. Husker ikke å ha vært borti den. Der er hunteren, han som drepte Sam Coe. Time for round 2 then. Surrender or be destroyed. Ceasefire meeting or the star... Ah, det finner jeg jo senere. Fine, I'll begin the docking procedure. Levela opp og greier. Jeg har vel ikke gjort... Jo. Ok. Da har jeg full jetpack skill. Gleder meg til å teste ut det, altså. Se her, ja. Minner meg litt om den der dokumentaren med Neil deGrasse Tyson. Vi har kommet i fred. But I promise you, we will defend ourselves if you attack us again. Do you remember the Emissary, perhaps? And their ship, the Helix?
I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise. Damn right it is. Just tell me who you are, who the Starborn are. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We are all in it for ourselves. Some of us are just more honest. The emissary threatened your ship. Demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. For whom, exactly? I say whoever can collect them should. Monolithic betyr det at de all... Ah, jeg vet ikke. Jeg må finne det ordet på Google eller noe. You're talking circles, I can't learn about the unity. We both did. So why don't you stop the bickering and explain it to us? Yes. Let's talk about what really matters. The unity. You are on the path to it. It is a place. A gateway. It is where we were reborn. So, I gotta say, this part is more awkward than I thought. Det var akkurat det jeg hadde tenkt å si, ass. Jeg hadde tenkt å si at han ene der sikkert Sam, ass. Stay silent. I'm not who you think I am. Nei, det ikke han, da. Ok. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who stayed at the launch to protect the artifacts. You died on board the Eye while we held off the Hunter. One of me, at least. Oh, multiverse, ja. Multiverse, teorien kommer inn her. So this unit is where the artifacts are from, the temples. They are all connected. Need to both of you are trying to keep people from it. I have to. This is bigger than all of us. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. You've witnessed the power granted by the temples. The anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. You're twisting what I mean. They're hypocrites. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your lodge because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once, but what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? Mm.
been to the Unity multiple times, what does that mean? It means I've seen thousands of universes, collected their artifacts, been to their temples. You have a small taste of their power, but it keeps going. I'm nothing like you. You mean yet? Go through the Unity a thousand times and you'll gain a better perspective. I have hopes for you. Higher hopes than the other members of Constellation. They all end up like the Emissary. You've never come this far. Not in all the universes I've seen. The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. Whatever war is going on between you two, I want no part in it. I'm afraid it's too late for us to back out now. Da vi har unlimited power! Facts come Starborn searching for them, fighting over them. Men det kommer ikke ut å like, Sarah. Between all three of us, I will give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine, or the Hunters. Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. I'll tell you, I know we're not the same people we met in our universes. Still, it's good to see you again, old friend. Who was I in your universe? What was I like? Different. I never know who you are when I meet a new version. But so much of you stays the same. It's hard, but each universe is precious in its own way. Mine will never have its original you in it again. As yours won't have its real me. So we try to protect the artifacts, keep them from being abused. Det er en liten twist da, hvis jeg har vært good guy hele playthroughen, men så velger jeg the dark side. What happens when you... what exactly is the armillary? When all the artifacts are assembled, the device they create is called the armillary. Armillary. In many ways, it's a model of the multiverse itself. Through it, you can reach the Unity. And from there... Det var det første jeg trodde det greiene var, det var et map, så det var jo litt kloss. Det er ikke en lett erfaring å beskrive, men Unity vil snakke til deg. Offer deg en chance til å bli Starborn. Du vil bli løpet dette universet behind for å bli reborn. Alt du var før vil bli gått. Kanskje det er derfor det offer deg valget. Kompassjon. Okay, so the bad guy. You might think the Emissary is on your side, but your persistence is what forced them to tell you the truth. Remember that. Jeg liker ikke at noen andre styrer ting, nei, det er sant. What is the Unity to you? Why kill for it? Whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. One whose prize is access to the center of all creation. There are no rules. Whoever gets all the pieces wins. And I've won. Over and over. I don't kill for the Unity. I find the easiest pathway to it. Why do you attack us? I've simply found that it's the quickest way. Talking, forming alliances, waiting for the right moment to commit theft. It's all so tiresome. I'll admit, you getting away has been the most interesting thing to happen in quite some time.
As soon as I realized what had happened, I knew I needed to wait until this meeting with the emissary to decide what to do about you. You call the emissary a hypocrite, why? They enter the Unity, take artifacts from others, employ force. All the things I do. I am many things, but I would never tell anyone what to do with their gifts. That is your decision, not someone else's. The emissary wants to become the judge of who gets to enter, but the Unity itself doesn't judge. Cool. Jeg kommer til å velge han sin side, men jeg ikke enig i metoden hans da. Leave the Scorpius. Before you leave, I want to give you something. A way to another artifact, but also a lesson in how dangerous they can be. Seek the moon of old Earth. There are secrets there. You must discover for yourself. Here. To open the way. Fine, I'll see what I can find on the moon. That is all I ask. I hope you see what I have seen. Kanskje han endrer meningen min. Son. Når jeg tenker over det, så er ikke de der powersa du får heller veldig interessante enda, da. Altså, ingen av dem har lyst til å konstant bruke til noe... Oi! Hvorfor følger han der etter... Det er som jeg sa i sted, bare at nå har han ikke romdrakt på seg. De der ARK-folka plutselig bare er der, liksom. Sykt, ass. Jeg gjør den der. Drar til månen for å se om jeg kan se det han lærte. Luna. Damn.